Hei dere, og det steik noe faen opp pinnene. Steik i dette her heisgreiene for fullstendig spørsmennikken i skålinja. Eier! Nei, skjønner det vårt Bergenstur nå på meg i moderen, vet du. Første gang vi var ute om Rionese. For nå forrige vekk, vet du, vårt begynte å henge på henne. Hele dritt i her hung ut. Så var det en jævlig sånn sakkesekk, eller hva i faen det. Neseia, ja, sånn her livmorgreie, vet du. Så vi måtte nå bare snurpe opp hele dritt i. Kjøpte sånn europengene på felleskjøpet med bukseselle og hele greiene. Fikk den inn i bilen, moderen. Skjevig, vet du, bare raukla hele dritt i. God kveld, ja. Ja, ute og rusla. Ja, men det er så litt da. Du bor inn i Endi der, du kanskje? Helt igjen. Flott, ja. Så jeg må ta en kaffe litt utpå. Neida, og så for nå moderen. Fikk den inn i Skjevig da, vet du. Raukla jo det som fikk varme opp. Og så livmorgreiene, vet du, bare. Så moderen i baksettet, livmor har jeg fremsettet med meg, vet du. Hæ? Dobbel pizza med. Fy faen! Neida, så nå skal jeg bo på hotell og greier, jeg. Første gang. Så. Hva i fuck? Stengt gjør nummer eller stengt støvn. Jeg får bare prøve oss frem. Der, orrest! Der var det pinere treff. Inn på 4-2-30. Ja. Orrest! Steik er det for et rom, hæ? Nær oss, og steik her er pinere krokkert med her bare for å hive sine på, vet du. Sjå, pinere sånn mormor-greier. Snakket om krokkert, så husker han og faderen jeg før han flagget ut hjemme, så satt han om morgenen, vet du, og tatt morgenbade, vet du, og så var det sånn hål i disse gamle krokkerne, så pinere balje raskt i ferne miljø. Låg pinere monse katte inn under, vet du, høgde, vet du. Fy faen! Faderen får en piner opp igjen til atja, vet du. Se her, dusj og greier. Mer, se det. Det hotellgreiene, det er jeg. Se her, du. Hva i faen? Her visste det piner jeg kom. Hæ? Piner er heimbrands operatør. Se det. Hæ? Der er noe steikende i modens greier, vet du. Åja, der kommer ut. Ferdig vare, ja. Nei faen, nå begynner det. Begynner det her nå. Faen jo under, nå steiket rundt. Her er røst i røra, du. Men hvor er heiter det faen utover her? Hæ? Hallo? Hallo? Her er det pinere fer. Hva? Der, stod gå pinene. Der da. Men hvor er heiter det sånn stor dasker? Dobbeldasker, ser du? Dobbeldaskis her, vet du. Fy faen! Hva du tror at folk ser leie her og dasker, he? Det tar ikke her og setter mye revhold, du. Fy faen! Ja, bra snart i dine, he? Hvor er salte? Ja, hvor er steikere? Pina kløyv, du sier. Er det sånn? Ja, pina to enkeldasker av deg, he? Hvor er steikere? Rydde jeg nå. Åh, nei, oppi til styr her ligger, faen ikke jeg. Pina penger meg her, kjø. 5 kroner. Nei, faen, jeg ligger på divanen. Ikke faen oppi til disse enkeldaskerne, så du ferner mye, ja. Nei, takk i mitt, jeg. Kjø her nå. Ser du utover hele. Kjønner jeg her også. Rødde da.